Jeg vil bare høre på lyden. Hvorfor blir vi der og får deg? Er det også all the places? Oh, it's a training camp for track athletes. She's a runner. She's gonna go faster now than she's gonna run, I guess. Ta nakken inn i setet. Ok. Jeg kommer til å dø. Brake? Nei. Går det bra? Ja. Snur og går ned, fy faen. Det den som det den som inne. Jeg hadde håpet at vi skulle bare ha ryggen til. Ja, det er sånn det, ja. Og så fikk vi se hele dritten komme mot oss. Ja, bare, Jeg tror sikkert den andre var verre. Yeah, it was okay. It was okay. Guys, if you want to go again, it's only a 10 or each. Would you like to go again? No, thank you. Very much. Oh, yeah, okay. Fantastic. We'll buckle up there. Thank you very much. We'll buckle up there. Thank you. Thank you for riding, guys. Pardon? Thank you for riding. Oh, thank you.